I love driving around in my Think City. It puts a smile on people's faces when I drive by. This cute car was launched at the Geneva Auto Show in 2008, and at the same time Think presented its next level EV. It was the Think Ox. 5 seats, up to 500 kilometers of range, good baggage capacity, and a design that was way ahead of its time. Sadly, the Think Ox never hit the streets and is now on display at the Road Museum in Norway. I got a look at it together with Katinka Wunderlippe, the chief designer at Think. But before we move on, remember to like the channel. It's a part of a documentary project we are making about Think. Jeg har jo en Think som du antageligvis var med å designe, stemmer det? Ja. Den siste 2010-modellen? Ja, absolutt. For når jeg kjører rundt i den... Ja, den har jeg jo. Du har jo den? Jeg har 2 av dem. Ja, ikke sant? 2 pluss 2-setere. Ja, som fortsatt går. Ja. Da er jo du en entusiast fortsatt. Ja, klart. Men, og da vet jo du, for når jeg kjører rundt i den bilen, så absolutt alle barn kikker på den. Og mange kommer ut med fingeren hvis de går sammen med mammaen sin. Se den! Se, den var kul! Altså, er du ikke stolt over å liksom ha lavet noe som skaper sånn glede i hverdagen? Jo, altså, og det er litt morsomt, fordi designmessig da, så kan du jo se at disse frontlyktene, de er jo litt sånn Porsche-lykter faktisk. Altså, de smiler til deg. De er åpne, i motsetning til for eksempel en BMW som er en hai, ikke sant? Og som er litt sånn mer der. Så det at en liten positiv bil, ikke sant, gjør jo at alle ungene, jeg opplever det også nesten hver gang jeg kjører, se. Men vi måtte jo bli, ikke sant, fordi at vi var jo nødt til å gå derfra til å bli, hva skal jeg si, ikke seriøse, men hvis du skal treffe et større volum, så kan du ikke bare snakke til de som er treehuggers, eller bare de som er opptatt av miljø, ikke sant? Du må selge på andre premisser. Så det var veldig viktig for oss, designet på OX-en. Den er jo superskandinavisk, det skal jeg snakke litt om etterpå. Ikke sant? Med superrene linjer, veldig innovativ. Den er egentlig ganske futuristisk i sitt uttrykk. Og det var helt med vilje, fordi vi var veldig opptatt av å bruke bildesignet og uttrykket som et statement i forhold til at Think var der, nå er vi her. Ja. Ikke sant? Og det var jo et kjempelip, egentlig, fra den søte bilen, som du sier, til dette som jo, selv om det er en liten bil, er jo et statement. Ja. En ting som du sikkert kjenner veldig godt igjen, da. Ja, ok. Skal jeg si det, eller skal du gjette? Jeg vet ingenting. Denne her, dette er jo cantrailing, ikke sant? Dette er jo fordi at Think alltid hadde en identitet som gikk på synlig rammestruktur. Og det kan du se på alle Think-biler, at den har denne synlige strukturen. Ellers så kan du se at det er store flater, enkle flater, men med ganske definerte overganger. Her har vi jo fått lov til plutselig å jobbe med fantastiske, fine toleranser, fordi det er pressure mold, plastikk og ikke rotasjon. Så det vil si at både så får du en god definisjon på overflaten, fordi verktøyet presses utenfra. Ikke sant? Så her kunne vi egentlig laget et relief, vi kunne skrevet Think hvis vi ville. Ikke sant? Fordi det er utvendige som gir formen, kan man si da. UV-indicators, det kjenner man også fra A306, eller fra den bilen du kjører. Ikke sant? Det er jo, så vi har på en måte prøvd å ta med oss noen viktige elementer. Så kult. Og så er det one box. Altså at du har en form sideview da. En form herfra, hele veien opp og bak. Med veldig bra bagasjerom. Og så vil jeg si den andre utrolig viktige biten med den bilen her, på interiør, det er jo at den er 100% connected. Så her var vi langt foran alle andre. Og dette var i 2008? Dette var jo 2007, da vi holdt på med dette. Så det vil si at den har jo det man jo nå bruker i Kina under covid, ikke sant? Det at du sitter i bilen i mange timer, bruker bilen som kontor, stemmegjenkjennelse, persongjenkjennelse, car-to-car recognition, car-to-car connectivity, bildelingsmulighet direkte i software i bilen. Alle disse tingene har tenkt på og lagt inn her? Jobbet vi jo med, og vi jobbet med det sånn at vi faktisk har et software-base i denne bilen hvor du kan teste ut en del av det. Og dette interiøret synes jeg er veldig kult.
der satt utropstegnet eller i-en da, midt i rattet. Why not? Ja, why not? Det var jo det er jo en statement. Ja. Ikke sant? Det var jo veldig statement. Men drømmen fra en sånn entusiast, og jeg vil tro mange som kommer inn her på museet, kan ikke bare begynne å selge den? Går det an? Altså, kunne man liksom plukket opp tråden og fått den i produksjon? Ja, altså, jeg tror egentlig ikke sånn teknisk sett det er noe galt i det. Altså, det har kanskje skjedd noen endringer på sikkerhetsfronten i forhold til at andre typer crash-test muligens. Vi har jo ikke noe side curtains her, for eksempel, sånne ting. Men jeg tror ikke det ville vært noe større utfordring enn et annet konsept. Og som sagt så gjorde vi jo ganske mye engineering. Ja, så her er liksom utfordringen gitt da. Ja. Hvis du har over 100 milliarder, bruk litt penger på den, er du grei? Jo, men da kan du si til den samme investoren da, at fordelen er også at batteriteknologien er kommet lenger. Ja. Sånn at dette flate gulvet som du ser inni her er mye lettere å få til nå. Og mye billigere, for her ligger jo batteriene under, ikke sant? Ja. I utgangspunktet så var den, vil jeg si, nesten like langt på engineering som på design. Ikke sant? Og vi var jo egentlig interessert i her å finne et samarbeidsselskap for plattformutviklingen og investeringer selvfølgelig, men så var det finanskrise i 2008. Ja. Han var klar for produksjon, rett og slett? Nei, den var ikke klar for produksjon, men den hadde alt av overall, altså overordnet engineering var gjort. Alt fra vindtunneltesting, vi hadde vel understell, altså vi hadde rammestrukturen var definert, vi hadde hjulopphengene var definert, lyktene og godkjenning, eller de var tegnet for produksjon. Ja, så dette var mer enn en konseptbil sånn sett, det var egentlig... Absolutt, men den var ikke ferdig for produksjon, men den var jo kommet ganske langt. Ja. Så da hadde vi Porsche Engineering, som gjorde engineering-biten, og Porsche Design Studio, altså da i CLMC, som var med meg og mitt team. Ja. Hvor mange hadde du med deg fra Norge da? 3 designere var vi. Ja. Så... Hvordan var det å designe sammen med verdenseliten på design? Altså Porsche det er jo ganske, har et godt renommé og en lang historie. Nei, det var jo helt unikt, ikke sant? Og det var sånn jeg husker da vi skulle presentere første gang, hvordan gjør man det overfor noen som liksom har tegnet de råeste bilene i verden, liksom, og her kommer vi liksom med lille tinken. Men da er det dette her med ideen, ikke sant? Det at den er urban, det at den er 98% resirkulerbar. Vi tenkte bare helt annerledes, og det hadde de så respekt for. Ja. Og alle vet jo også det, at sånn som det er med båt, det er mye lettere å tegne en stor, fet bil, eller en cabriolet, enn å tegne en urban, liten bil hvor du har høy sittehøyde. Det er mye vanskeligere å gjøre det til en vakker bil. Ja. Ikke sant? Så sånn sett så forstod de også hvilke utfordringer vi jobbet med. Og det med lavt volum. Ikke sant? Første, hva var det for noe? 4000 biler, så 10 000 biler, ikke sant? Og denne her skulle produseres til 100 000. Ja. Men det vi hadde jobbet med, det var jo helt umulig å bruke pressure materialer. Vi kunne ikke bruke karosseri i presset stål, ikke sant? Vi var jo avhengig av alle de begrensningene som lå i det å bruke plast, da. Ja. Ikke sant? Og det var de også klar over, så nei, det var et fantastisk samarbeid og god kontakt med dem fortsatt i dag. Ja. Det er... Nå skal Katinka inn og prate til en hel haug av folk, men tusen takk for at du tok dette i. Se på dette. Stort bagasjerom, 5 CD, panoramatag over hele greia. Du ser det går fra helt herfra og helt ned. Som kalles One Piece, har jeg lært i dag. Det er jo flott. One Piece. Hadde den stått til salgs i dag, så hadde jeg kjøpt den lett. Vanvittig fin.